Velkommen tilbake til Ragecraft 3, der vi har ekstremt mange ting gjent oss. Sake, vil du ha buren min, kanskje, hvis du skal være support? Endelig tok hun hintet som jeg prøvde per gang nå. Du, og du sier at jente ikke skal være eller dårlig på hint og sånt. Sitt menn er dårlig på hint. Ja, men det er hintet selv da. Ok, for det jeg prøver da er å gå opp i kanten her. Au. Der fant jeg faktisk en spawner med en gang. I veggen. Takk, Mapmaker. Excuse me? Ask what? Det tålet seg ekstremt mye av ting her oppe. Det må være en spawner til der oppe. Oh lord, nei, det var dumt. Kan... Jeg vet ikke hvor det er, ikke? Jeg er på vei ned. Ok, der. Jeg fant alle døde scientisterne som kom ned i hodet på meg. Ok. Jeg tror jeg spawner ganske mange her. Ja. Jeg prøver liksom bare å finne en måte å komme meg til der på. For der er en etasje til. Så en tredje etasje, det du sier. Å. Jeg lukker døra, jeg. Du følte at det var nødvendig, altså. Ja. Det var liksom litt sånn slemme. Jeg prøver liksom å få litt oversikt her, men... Der, ja! Fant jeg alle. Jeg har tatt knekken på en del dead scientists. Jeg tenkte bare jeg skulle ta litt til, så skal jeg ta spawneren. Der, ja. Spawneren er det. Ok. Au, kan du ikke? Jeg er opptatt med å lage sissy bar, sånn at du sa at du er stolt av meg. Jeg vet ikke hvor sjake er han. In a wall. Ok. Bak deg, faktisk. Ja, jeg bare prøver å gå ned og sjekke etter der jeg var. Ja, den siste barnen har en liten funksjon.
Jeg tror faktisk det var greit. Men det er et rom ned her. Du mener der jeg kommer fra? Var det den tista du sjekket? Ja, da var det den potionen sin. Åja. Åh, lord. Sånn! Er vi klar for å gå inn dit, da? Det ser sånn ut. Hvor er neste spårene da? Rundt husgjørnet der, men det er også en trapp ned her. Ja, jeg tenkte at hvis du bare la meg få lov å springe forbi. Ja, klart. Nå da! Jeg klarte en sissi, bare nå da! Nå har du laget vegg nå! Hvor kommer creeperne fra? De kommer antagelig fra den spawneren her. Oh lord! Slepp meg forbi! Oh. Hvis du kjenner meg en... Ja, jeg er her er nå. Ok. Owie! Can you not? Jeg bare går og henter et kiste sånn jeg har ting og putter tingene inn i. Ja. Hadde ikke så ekstremt mye ting, eller da? Nei, men jeg bare hadde veldig mye på meg. Mat. Ta med noe mat. Derp-a-derp! Hadde ikke vi en egen en til det stedet? Nei, det var ikke en egen en enda. Okay. Vi har ikke fått tak i den. Da var jeg til intersection 4, da. Ja. Aui! Denne da, der har vi tre. Det var vondt. Der har vi fire. Ja, så var det den fantastiske brua vi har bygd da. Liker du brua? Jeg sa noe fantastisk jo! Du, jeg kan ikke... Jeg får ikke lov å drepe den tingen. Nei, det er jo lover og regler mot å drepe ting. Hvilke ting er det du snakker om? Den mannen som skyter fakler. Nei, skyter ting. Laser? Ja. Er de av thorns? Ja, men jeg får ikke drept han, liksom. Jo, du må vente til han er klar til å bli drept. Da får du lov til å drepe han. Nå var han tydeligvis klar. Mm-hmm. Ok. Second run. For å sjekke etter tingens saker. Jeg tok en spawner. Oh. Flott at jeg sprang opp i flamma i stedet for. Å, ja.
Åh, jeg digger den arcane striken. Jeg digger den. Den kunne vært bedre, da. Ja, men den kunne vært verre. Hei. Hei. Jeg tror jeg fikk redde det meste, altså. Ok. Vi har rustning. Ta-ta. Kan jeg få noen flere fakler? Jeg hadde ikke så mange, men det ligger på bakken der. Takk. Der er du. Ok. Har du gravd deg under sisseberg? Nei. Nei, jeg heter det. Ikke helt, i alle fall. Er skåneren borte det tatt? Den som du prøvde å ta mens du døde, den ja. Tok jeg. Ja. Au! Nå kommer jeg til å glemte å ta med meg. Bøtte med vann. Au! Åh. Jeg ser noe som mangler. Ok. Men der var den, der var den, der var den, der var den. Jeg fann. Du! Ja, du var trygg bak deg, var det ikke det? Nei! Jeg var trygg, helt til du fjernet det jeg skulle gjemte meg bak. Ja. Kan vi ha en regel om at du ikke skyter den i nærheten av meg? Jeg var ikke så nærme der, da. Nå må du gi deg. Da er jo hele to blokker mellom deg og bomben. Hva? Jeg skal sette spawnen i Nexus ennå, tror jeg. Du kan kanskje ta med en seng hit, da? Ja, har vi noe flere senger enn den ene, da? Nei, vi har kanskje ikke det. Ja, for den andre senga, den er jo borte ved... Ja, jeg tar med den som er i Nexus, jeg. Ja. Ta med fakla og litt sånt, da. Hva? Skal vi løpe, gutta? Siden jeg driver og plukker opp ting her inne, så synes jeg det. Så siden du rydder etter meg, så skal jeg jo ta med mer ting jeg kan rote med. Ja, ok. It's a deal. Hva nå da? Nothing. Her er bare litt flammehav. Ja, jeg lurer på hva som har skyldet det. Ja, det lurer jeg jo på, du. Not me. I didn't do anything. Det var fakler og litt mat. Hva mer? Var det noe annet du savnet? Piler savnet. Pokker. Ready or not, here I come. Ta-ta! Oh. T
ting begynner å skyte hverandre. Det er veldig praktisk. Nei, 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 nei. Vatten? Jeg var on fire og lite hjerte. Ja. Så det var forklaringen. Så derfor prøvde du å drukne meg? Ja. Ok. Hva er det som bioma er det her da? Hva er det det står igjen da? Ocean, ok. Jeg har lært av mine tidligere feil. There's monsters nearby. Ja. Har du mer kiste? Nei, det har ikke jeg. Ok, da har jeg ryddet litt i kista, jeg. Nå skal jeg ta ut rustningen min og bomba mi. Jeg er så glad for at den overlevde. Det er flere av dem, hadde den ikke gjort det. Så er det så. Pass, der er ting som sikter på deg. Ok, men det mangler buksa mi da. Ja, du vet at du lager litt sånn flammeting, du da. Jo, men, bare sånn du vet det. Ja, ja, men jeg mangler fremdeles buksa mi. I'm doing the best I can. Og så mangler jeg en hakke. Ok, det er litt nyttesløs. Hvor gikk du den? Opp for å ta spånere som er i taket. En øys. Hm? En øys. Ah, ja. Jeg så hvor spåneren kom ifra. Ja, jeg døde igjen. Gå vekk. Nei, fake. Jeg glemte å ligge i senga, ja. Monsters nearby, ikke sant? Da tenkte jeg ikke gjøre noe mer på det. Begynner å bli veldig god på veien her, da. Hva? Jeg liker ikke det med de hodeskalletingene som de som har sånn dispenserhodeting. Nei, for de skyter. Ja, og så hopper de. Ja, for de kommer over sysselbarnet vår, de. Ja, nå er det fordi at jeg panikerte mens jeg hoppet bortover, da. Ja, ok. Så det, nå er det bare... Men jeg vet at det er den siste som er igjen der inne. Ok. Hvor er det monster ved inngangspartiet, da? Kan du dø, da? Thank you. Det trenger ikke jeg noe hjelp til, for det klarer jeg på egen hånd. Hvor var du død nå? Du er rett her ute. Å, oh, der er den sånn, ja. Trappen din overlevde. Er ikke det bra? Heks! Nei, søster. Da var det litt roligere her inne. Oppi de glasskolonnene. Så var det spawners.
Jeg skal komme tilbake igjen med kiste til deg. Ok. Og da ordner vi alt sammen til, før neste episode. Yes. Hei, ha det bra.